er veldig koselig og veldig pinlig på en gang. Jeg husker at jeg synes jeg var selv veldig, veldig flink. Og når jeg ser det nå, så er det... vet ikke helt. Men noe må han ha vært flink til, for Stian har vært med på mye siden da. Heisan til hele Norge, til landet store og mine borgere. Hjertelig velkommen til De ukjente. Jeg var 6,5 år, ifølge min mor, da bodde jeg i Bergen og satt og så på TV. Og da, det var akkurat da de begynte med programmet hvor barn fikk være programleder. Programmet het 6:30, og jeg var 6,5, altså 6,5 år. Det var min konklusjon på at da var jeg gammel nok til å begynne å jobbe i TV. I stedet for at mamma sa at nei, det gjør du for liten til, så sa hun heller at kanskje vi skal begynne på barneteater. Så begynte jeg med det. Så flyttet faren min til Bergen, nei, til Oslo, da jeg var 10 år. Og så flyttet jeg da etter, da jeg var 12. Og da var jo det for min del en av grunnene til å flytte over til han, var helt uten tvil om at da kunne jeg søke på Midt i smørøyet som programleder. Og så gjorde jeg det. Og så kom jeg til siste runde, men jeg kom ikke med. Og det var jo selvfølgelig en nedtur, men for det var liksom en drøm jeg hadde hatt så lenge. Men så ga jeg meg ikke. Jeg tenkte at ok, da får jeg bare benytte alle anledninger jeg kommer over. Første TV-opptaket jeg gjorde, det var etter jeg hadde fått nei som programleder i Smørje. Så fikk jeg plutselig en helt annen telefon, for da skulle et annet program som het U. De skulle lage en musikkvideo til et band som het Belcanto. Da hadde jeg aldri jobbet foran en kamera før, men da skulle jeg spille han ene i Belcanto som liten. Og det var to opptaksdager da. Med, jeg husker, det var masse sånn tørris, og det var ganske kult. Det var nesten sånn filmsettaktig. Det var min første jobb foran en kamera. Da var jeg rukket å bli 12 år når jeg var med den videoen der, og da hadde jeg jo allerede jobbet 5,5 år for dette, på en måte. Stian fikk etter hvert lov til å prøve seg i små roller i programmet Midt i smørøyet. Hei, Berit! Ja? Nei, det var ikke noe. Jeg spilte gjerne bad guy, av en av grunn. Klarte ikke det. Nå skal jeg vise deg. Nå skal jeg vise deg om det. Dritt, altså! Det var jo liksom min første store break, at jeg skulle få lov til å lage en bitteliten kortfilm hvor jeg selv var hovedperson. En dårlig dag. Hei! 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 Men så skulle jeg jo bare spille verdens mest uheldige fyr. Så jeg fikk liksom ikke gjøre noe så veldig tøft, da. Jeg begynte å skjønne at i dag gjaldt å være forsiktig. Jeg husker at det var veldig gøy og veldig spennende å gjøre det, men samtidig, og spesielt i den alderen jeg var da, jeg var vel en 13-14 år, så var ting så veldig pinlig, husker jeg. Det var sånn, det å få for eksempel måkebæsj bare på liksom i hodet. Au! Læreren kom seg igjen, heldigvis, og på veien til tanningen skjedde ikke noe særlig. Bortsett fra at jeg fikk et taperass i hul. Tanningen fant 4 hull. Et i hvert hjørne av skiften min, liksom. Han mente det var like så greit å ta alle sammen på en gang. Merkelig nok var det første jeg kom hjem, jeg ble skikkelig forbanna faktisk. For der sitter hele familien med bindagsbordet, og så spør mutteren. Hei gutten min, har du hatt det fint i dag?
Og alt dette til sammen var jo grunnen til at jeg fikk rolle i Hotel Cæsar. Og så lærte jeg jo utrolig mye det året i Hotel Cæsar. Ved litt tilfeldigheter så fikk jeg endelig drømmejobben da, i en alder av 20 år, så da hadde jeg jobbet i 14 år for å få det til. Hei! Sliter du med irriterende foreldre og søsken? Har du cirka et tonn med lekser til overhelgen? Nekter kvisen å forsvinne? Slutter ikke regnet å regne? Kort sagt, er du bergenser i puberteten? Fortviler ikke. Smør jeg vil lyse opp din lørdag. Så endelig fikk jeg bli programleder, for det hadde jeg aldri fått bli før. Og da var jeg blitt 20 år før jeg ble programleder i Smørje. Da heter det ikke Midt i Smørje lenger, det heter bare Smørje. Så gikk jeg tilbake til min gamle arbeidsgiver som jeg hadde vært mye skuespiller for. For jeg er din skitne ekte, din skitne. Jeg er bedre enn alle andre, jeg er bedre enn alle dreiten. Så hvis du er en tynn skit, reis deg opp, reis deg opp, reis deg opp. I can see you so sweet and sour. I could rub you on that. Sånn jeg vil ha det. Og etter det så har jeg vært her.